Hei, søte lille deg. Hvordan har du det? Bra. Det er bra. Ja. Det er veldig bra at du har det bra, Per. Per Larsen. Utrolig bra. Har du lyst på litt frukt? Det er godt med pære. Og appelsin. Og eple. Og mandarin. Og appelsin. Og enda en pære. Ja. Du skjønner, du må i hvert fall ha mer enn 5 på dagen. Eller i hvert fall 5. Og litt chips. Og så må du selvfølgelig ha litt safari-kjeks. Og litt sjokolade. Og litt sånn siesta. Og litt chips. Og litt Smash. Og litt fjernkontroll. Og så må du ha en smule saks også. Det er det du trenger for å bli sånn som oss. Ja. For vi er noen jenter. Vi er jenter. Nei. Vi er litt gutter også. Og Ariane har det veldig godt inni nasen sin. Den er helbreda. Ja, jeg kan ikke sove lenger. Ha det bra. Ha det. Au!